Og derfor er at tåsa om 18. kapittel i Johannes evangelium, og det en kapittel som har 4. vers, og derfor er at tåsa om 18, de første versene av 2 kapitlene, kapittel 18, og etter at Jesus har tale hese lange talene som vi har vært i jøkkenen fra kapittel 14 til 14, 15 og 16 og etter at han har bygget i kapittel 16 så fører vi nå over til en frasøkn fra tale og bøn til frasøkn eller til en søvegång kunne vi kanskje si og her det som øysene vil kalla for løyingarsøva Jesus som i nøkron kapitlen her, og som om deia og opprørs hans Jeg får sjølvande at halda meg til først og fremst til det som stender her og i Johannes evangelium, men hine trutjer evangelistane, Matteus, Markus og Lukas, tar skriva øysene rettelig nekv om hese her hendingene ta Jesus før ut til krossen og tar trutje hva kallar tar synoptiske evangeliene og tar skriva atler om disse hendingene men hver av synhått så ferdig øysene middelen inni middelen at sipa til torra som jeg har nevnt før så var hine tro i evangeliene skriva rettelig lengt åren Johannes evangeliet. Og Johannes teker særlig slukt vi som tar ikke nevna og nevner ikke så nek som hine har skriva. Men jeg halte at jeg skal lesa 12 til første versene i Johannes evangelium. Og begynner fra vers 8. For ser man hans skyld, så tar ikke 12 til første versene. Da Jesus har sagt dette, fører han ut, vi lærer svein og søgnen om Kedrons løk. Her var orstagerer, og inni han fører han, vi lærer svein og søgnen. Judas, som sveik han, kjente øysene steget. Så her kom Jesus ofta, sammen med lærersveien søgnen. Judas har nå finnet vaktene viser, og tjenere fra høvespressen og fariseeren, og kom her vid kjentlen, lampen og våpnen. Vi til at Jesus nå visste alt og koma skulle til iver han, gikk han fram, og sier Vittor, hva er en løyta det dette? Tar svære av hånden, Jesus ur Nazaret. Jesus sier Vittor, det jeg. Eisen Judas, som sveik han, stod her, tjadhøymon. Ta han og sier Vittor, det jeg, fører etter hele og fotlo til gjerrar. Han spurte tar det opphattor, hva er en løyta til dette? Tar svære av Jesus ur Nazaret. Jesus sier, jeg sier til kun jo at det jeg, det ta etter mer til løyta, så lät de hesar færra. Fyrir at året skulle genge ut, som han har sagt, misti ångan avtøymon og i to hever givet mer. Simon Peter, som hei svør, draut han jo og høgte til tænare høvesprestens, og hei høgra øyra av honom. Tænaren Malkus. Ta seg Jesus vid Peter, stikk svøri og sløyranar, skal jeg ikke drekka kærlikken og i feirmoen hever givet mer? Vakten, herhøvdingen og tænarar jødana tog nå Jesus og bondo han. Så jeg slår at talt de første versene, men vi får teka de vers for vers, og som vi løser, det stender i første verset, her, ta Jesus har sagt, hetta, før han ut, vi lærer svein og søgnen om Kedrons løk. Her var orstagerer, og inni han fører han vi lærersveinen søgnen. Ta Jesus hei sagt hetta,
Och det som jag nämnde, att ta han hei tala, och ta han hei bie, ta foran. Og Jesus, han og i rundt og vi gjør det samme som høvdspresteren og i det gamla sottmålen og i gamla testamentet gjør det, som var en tjeneste til presten og til å være at lære eller tale, at bia, og så at bære fram offer. Høvdspresteren Jesus, han har lært, han har bie, og nå får han å bære fram offer. Men det var ikke samaslige offer som prestene i gamla testamentet hadde båret. Nei, det var så et egna offer. Sjølvbøyen gav han seg sjølvan som et offer. Så leser vi dette her at han får ut. Vi leser vi enden av 14. kapitlet at han sier, medan han taler, at det her røysest og lette kom færre hiene, så at dette merker helst til at han får ut ur bøynen. Ta hørt gynge, og så nå var det kommet så mye lengt at han får ut ur bøynen. Og så leser vi dette her at han får Kedrons løk, hesten her løkeren, eller agen, la estan for Jerusalem, mittlen byen og oljefjallet. Og hesten løkeren, han er pura torror sommaren, men veteren og i rekkentøy, ta han her nekkvakt, og han lukket som en herre streimor. Hesten her løkeren, Kedrons løker, han nevnt nekra for i gamla testamentet. Med annet tar David konkur flytjaje undan sinesøynen Absalom. Vi leser om det i Ære Samuelsbok kapitel 15. Her stender at David konkur, tar han flytjaje undan Absalom, tar for han Kedrons løk. Her stender Kedrons løker, her stender Kedrons løker, til den samme løkeren. Og i tog søvende, eller tog hendingene i gamla testamentet, her det en gaur viner til David, Akitofel, som hei Svidjan, og var færende parste vi Absalom. Og David, han var mengan settur fram som en uimynd av kongana, som omlai 1000 år 17 for hendan sama løkjen. Men moneren hesen at David, han flytjaje under sine søgnen, men kongana, Jesus, henda dagen, han gjør det til motsatta. Han flytjaje nemlig ikke undan, men han får sjølvbøyen inn i tandeia som han var kommet til. Og så stender det i versen her at han her var orstagærer. Og Johannes nevner ikke navnet av hans orsakerne, men det gjør hiner evangelistene, og som nok de fleste vet, så var det hesten her orsakeren som var kallet for Getsemane. Så leser vi i hesten her versen, ikke minne en tverfer, at det sender at han får vi lærersvøyne og søgnen. Og jeg vet ikke om det, man skal legge noe særlig ut til, men han sier det samme og i øreverset, altså, trutja for nevner han hettar, at han får sammen vi lærersvøyne søgnen. Jeg vet ikke, kanskje minnes Johannes etter å ha det her, som en helt særlig hending til tar for og vi hånden inn i Orstagæren her, og tar det være sammen vi i 3 år, og dette var så la jeg sørst og fer at det var sammen vi noen og han døye. Og stått etter, eller faktisk point etter det, så flyttet alle fra honom. Han kunde jo bare ha bil lærersvennerne færre på en av veien av sted, men kanskje var årsøken at han tog til visser inn i Orstagæren, hesten her, at han ville at han skulle søtja og oppleve at han sjølvbøyen for og i deian.
Og i vers 2 leser vi det her, at Judas, som sveik han, kjente i sin stegi, så her kom Jesus ofta sammen ved lærersveien og søgnen. Johannes hei gjøkken alt evangeliet kallar Judas vid tilnavnen Iskariot. Nå åpenberer han til sanna og til han herra veruløykan om Judas og sier Judas som sveik han. Og Judas som sveik han kjente stegi som det stendur. Her kom Jesus ofta sammen ved lærersveien og søgnen. Her er Judas hørst livsale år Jesus er. Her har han atter og atter hørst Jesus bie. Her har han nått karløygan og nærløygan fra hemsens frelsere. Men Judas har omgantøy være en sannor lærersveinor. Han er best nått gøskene og frien og i nærvære Jesus her, men omgantøy lærte hjertet sitt oppfyr i honom. Og i stegen lærte han gyrndina, ønskapen og syndina få valda oss her. Han kjente stegi, og kjente seg visan i at Jesus får at færa inn i Orstagæren hesa nottina, her han vanliga kom, og eisne påskahøgtøyina som heter Juvær. Jeg halte vi kunne lære minst trutjar lærdomar fra hessen her på av versen om. Og det at Jesus gikk fusor og sjálvbøyen deian under møter. Han får inn i gæren, velvitande om at Judas kjente steg. Og et annet at Jesus var så venner affære inn i Getsemane at Judas var sannført om at Jesus fører være her. Og et tredje at hjersta Judasar må hava vært ometalig harst, ta i han etter at ha hørst og oppleva sånne godt sammen med Jesus, kunne nøyta sånne vitan så fullkomlige at svitja Jesus. Så leser vi det 3. verset at Judas hei nu finnes vakten av vissar og tænarar fra høvespressonen, fariseeren og kom her vid kyndlun, lampun og vopnun. Johannes, han sier det på hentamaten at det var vakten, og så nevner han noen andre trygg. Matteus og Marskos tar sier bare at det var en stor flokkor, og Lukas sier at det var en flokkor. Johannes grøyer okkom fra at dette er vakten som kommer. Hva er det som sier? Av griska frumalen stendur at det var en spira som var en herdøld av romverskon hermonon, som var 20. pastoren av en legion, som vanliga var 6.000 hermenn, til å si en 600 hermenn. Sindre avvist om akkurat hvordan jeg vil ha men tar vi i ødlom føren flere 100 manns som kom etter Jesus i hese noktene. Og her er som man sier, tænare fra høvespressen og farsieren, som øysene var en større flokkor. Så her var det nekver 100 manns som hese noktene var ferdig ut at teka Jesus. En avvåpnajan, frialian mann og en friar elskande mann. Det ser nesten ut til at det var Judas som hadde lagt alt det til rettes. Til affærtan kunne vi få, ta vi øysene lesa i hinnon evangelien. Og det stendur såløyes om Judas og i Matteus 26:16. Og fra torre stund hei han i hoa, når best ber til at svitja han. Her var point etter at han var ferdig ut at han har kvöldmåltøyna, fyrr kvöldet. Og vi leser i öllun evangelien at Judas gikk undan og vurste veien, og han har sagt at han skulle teka han som han kiste. Måtte det ikke være at han visste hver makt og hver myndoløyga Jesus heie. Han har fyllt sammen ved noen
i 3 år. Han har hørt hva han har sagt, og han har sett hva han kunne gjøre. Han visste innast inne at Jesus har alla makt og kunne gjøre hva han ville. Og det har vi nekv døme om i evangelien. Jeg kan lykke takke en 2 her i Johannes evangelium. Det sender i Johannes 8:9 at tar tog opp støyner og kastet av han, men Jesus fjallte seg og får ut ur tempelen. Knappt ble han bare vekk, borster. Det er faktisk det som stender i disse versene. Og Johannes 12, 16-18, her stender det her at Jesus sier, «Tog elskar fære med, tog djeve løymot, for jeg teker det aktor. Ongen teker det fra meg. Nei, djeve til av meg sjølven. Jeg har valgt, eller myndoløyga djeve det, og jeg har valgt at teker det aktor. Hetta bo fikk fra fære munnen. Vi skal liksom teke et døme fra Lukas, det er en hending, her Jesus har tala, og så leser vi det her i Lukas 4:29-30. De røstos, det var falske, og de røstos, og råk han av bøynen, og fører vi honom ut av eggfjallsins, og i stedet tørra var bygter av, jeg støyde honom åman. Men han gikk midt i jøkken flokken, og fører sted. Således var Jesus. Han kunne alt. Jesus har valgt til alt, og til han visste Judas øysene. Og korsene har han lært hin ønta få sånne valgt av seg. Vi låser i Johannes 13. kapitlet, der vi var her, om Judas, i 13. kapitlet, i vers 2 stender, tar helt og kvaldmåltøy, og djevelen har langt og skått Judas Iskariot, sine Simon inn og hjertet, at han skulle svøyde han. Og etter at han har vers 22, stender så, at etter at han har finnet bitan, for Satan og igjen. Vi skiljer til at det hadde gjort seg øyelig vel ut, disse hermennene som kom. Det stender jo at de kom her ved kjentlen, lampen og våpenen. Det er rundt og ser det merkesverst at det gjør det her. Det hadde vært en påskjønner, og da var det fullmåne, og nesten lykka ljøst som i dagsløse vil sagt. Ingen trobløyde skulle være å funne Jesus. Dette viser helst til at Judas har malt til at han var ljøs vi, til han øytes at Jesus kanskje for at gjøre som før, at fjæla seg, og her var nekv og gøymestå, at han fyrir trø og runnar og støynar, eller at kanskje at han har gømt seg og i omkron avkrøvtje. Men så leser vi i vers 4. Vi til at Jesus nå visste alt og koma skulle til iver han, gikk han fram og sier Vittor, hva er en løyda ditt etter? Jeg halde dette verset sera vekkust og hovekjande jeg leser. Vi skulle huske om at henta løtan var avmetalige tung til Jesus. Som alle hinner evangelistene greier fra, men Johannes ikke hever vi her, og i synar frasagt, at bønt framan undan her som versen har Jesus strust i bøn til færsøyn. Vi leser at han kom i deie engest, og at svart i hans vær som bløstråpar som fotler nere i hjørna. Og han bøna i færsøyn om at sleppa fra hæsson, men som han også sier, tau ikkje som jeg vil, men som to vilt. Og ta i Johannes så sier at det er vi til at Jesus nå visste alt og i koma skulde. Så viser Johannes en øynafer av goddomløyka Jesus her. Det er særlig at det som Johannes gjør i alt evangeliet. Han viser at Jesus som gjekker nere, han var god. Han viser atter og atter av goddomløyka Jesus her. Jesus har i alla tunna vita. Han är alla tunna vita vad han skulle vad det var han var kommet till och vad komma skulle. Jag höll fra upphavet och visste han. Och nu var tojen kommen eller tojmen kommen som han hade tås om.
Og høyast han var og i deg engest, så visste han at nå var tøymen kommen. Men han visste ikke bare til at nå var tøymen kommen, men øysene som Johannes sier, og i hesen her versen, han visste alt og i koma skulde. Det vil si, koma skulde iver han, det vil si alle løyingene, pøynene, tar svar og tøymaner av krossen, alt spottet, vannviringene, men ikke minst, jeg skulle fære inn i deian, vi atler i hømsinsynd av sin herren. Så stender eisen Jahinon evangelisten at ut i Sema, etter at han i bie her inne i Getsemane, ta kom Judas, Sema vi hessen her stora herre a løyte etter Jesus. Og selv om det kunne Jesus gjøre det samme som han har gjort ofte for, han kunne være flytter og ferdig sted. Og vi kunne huksa, og vi kunne kanskje, jeg må si, det var løyve at huksa om det på tammatan at han kanskje, måtte han i øynene egna brakte, har vært først av å gjøre just det. Det vet vi ikke, men vi vet at han gjør det ikke. Men i stedet, som det stender i hesen versen, så gikk han fram. Jeg tror ikke at nekra ærestene i livet og så ved Jesus her, så ikke vi slukt goddomlig dyrve som i hese løte. Han gikk fram, det vil si at han får imøter hesen her flere 100 allvåpna og hermonen. Han visste at det kom, men han la og struttest i bøn og i deie engest. Ta våre tøyr av det, og han visste det. Vi kunne øymynda okken løtene, eller vi kunne kanskje ikke øymynda okken løtene, vi kunne hukse om det. Og i hinnom Trimon evangelien leser vi at Jesus kom til Getsemane, og så sier han ved lærersvennerne, se til dere her, men her ivra bia. Så ber han trutjar, Peter, Jakob og Johannes, komma visser, og så får han langt inn i gæren, og så sier han vi tøyr, boi her. Så han får han og sintur langre inn, eller bortefra, og Lukas sier at det var akkur som et støynkast, hvor lengt det så jeg vet ikke hvor kan støyna langst, kanskje 100 meter, inn i hendan her gæren, og her ber han, og så kom Judas, vi øtelsønnen herre, og som jeg sier, Jesus gikk fram, han får i møte tøymon, og så han stendur, og sier vittar, hva er han løyda ditt etter? Og vi så ikke her i frasakene, at Jesus var den første at takke året, og boja ikke etter å få bo om at gjeva seg iver. Jeg visste ikke i at den her store mannamikvann, disse hermenner, den strusjfusa mångten, hun gjør det seg offeren, og jeg mynte mer at nekker av hessen hermonen har hoksa, hetta ser ikke ut til å være nekker brosmauer, eller at han er sikker og i nøkron. Så leser vi i vers 5, tar svære av honom, Jesus ur Nazaret. Jesus sier vittor, te jeg, Øysen Judas som sveikan stod her tjadamon. Jeg tar svære av Jesus ur Nazaret, det var ikke noe skøyfsvær, men det sier okken Øysen at tøym var ikke grøyt, at hesen som stod her, det var sjølvor skaparen, og Øysen tann som hei givet tøym løyve, og hei givet tøym løyve til at komme så lengt som man skulle teka han. Og så det at Jesus sværer, og gjør dette her underfotla svære, ta etla som det stender av griska fromalen, ego eimi, som merker Det var det som han sier. Goddomlige navn hans
Og vi kunne også si navngods, som han har brukt i Gamla testamentet. Og som vi har sett så ofte før, og i Jøknegången av Johannes, atter og atter, så brukte Jesus, her vi kunne nevne, han sier, brei løsens, ljøsheimsens, dittnar, hin gau hiren, i opprøsningen og løyve, veveren, sannløyken og løyve, og så framveis. Og her viser han seg en øynafer som god, Og så leser vi, lukket som i en innskott og setning i denne versen, at Johannes grøyer fra og sier, «Eisen Judas, som sveik han, stod her tjatøymon». Det lukket som at Johannes minnes atter og hesa helt utrolig og hendingene, hesa nottene, ta Judas, læresvøyneren som han kjente så vel, og hei fylst vi hese årene, at han verilig skulle standa og hinar skyene, og såleis svitja Jesus. Så stendur i vers 6, ta Jesus sier vittar, ta i føretøyr atter etter hele, og fotlot lærer. Her helt utroligt. Ja, og metallet. Her sykker jeg ikke minne enn et underversk som hendte. Et underversk fra Jesus. Hugst ikon støvna. Fløyre 100 allvåpneier, rømversker, herrer, hermenn. Og her at negv anna folk, færre etter hele og fettla til gjerrar, ta Jesus nevner sitt godomlige navn. Jeg røyner lukka som har suttet etter firmaer. Kanskje jeg vil si at jeg lyser det kjempelig ut, det var ikke. At disse sterske menn fattla til gjerrar, og her var en øyler hurlevese av folke, og tar svøren og gøsson, og kyndlon og lampon. Og dette viser okkon så grøyt, at Jesus sjølvilligur lær seg handteka, og for sjølvbøyen inn i tandeia som la for framman. En øynafer viser han sånne goddomlige kraft, som han så ofte har vist før. Og i øtlun tar man underverskon som han har gjørst, ta i han stidla i stormen, ta i han rek ut ytlar andar, ta i han grøtte sjuk og vakte opp fra deion og så framvegis. Jeg trykker eisen til at atlandet var at eisen er handtaka lærersvennerne. Men helst hever just hendingen gjørst at han best hadde møte på at for å stave Jesus. Han gav seg jo opp i hendur tørra. Onker har nevnt at det som stender i Salme 22 helst er et profetisk år om Jesus og i som fører noen. Her stender i Salme 22, ta i ildgjerar menn koma i møte mer og atla a gløypa mer, snava og fatla tar sjølver, møtstovemenn og futjendar møyner. Så skulle vi lesa vers 6. Han spurte tar til aktor, hva er løyda det etter? Tar svære av Jesus ur Nazaret. Jesus er ur Nazaret. Så ikke det fyrir meg. Jesus stod her, stinnor, og hukte at ötlun heson kan ska boja i etter at atler sinir hauperen skulle komme atra føtter, og så spurte han samme spurning, hva er løyda det etter? Og tar gav samme svær, herrer, blinder, stolter, gav tar samme svær, Jesus er ur Nazaret, det vil si vi løyte etter en sånn her timpermannen ur Galilea. Og i stedet 4 skulle de ha sagt, vi løyte etter sine gods, honom som gjør underversk, honom som just fikk okkon atlar er fettlat lierar. Men tar var stolter, herrer, og i valgte satans, og samme hatt som han og gikk fremst, Judas, svitjaren.
Så skulle vi läsa vers 8 och 9. Jesus säger: "Jeg sier til jo at det det ta etter mer tid løyta, så lät det hesar færa. Fyre at året skulle genge ut, som han har sagt, jeg misti ångan av tøymon, og to hever givet mer." Og så sier Jesus da, øyna fra træt, "Tygnarligur, fattur og djarvor, jeg sier til jo at det etla, Tar viser så en stolt løyka, blindløyka og herra hjärsta, han viser sina tygn og myndoløyka, sina mått og meie. Ja, han kunde just evitar allar vi ein anda blåstre. Og samstundes, og til at han visste hva koma skulle iver han, det lykka som han sier: "Her jeg, til røyer at gjøre med hendur tykkara." Og i samme andadråtte sier han: "Det ta etter mer til løyta, så let det hesar færa." Her sykja vi kanskje som unge stene underfotla lindis ekkjenne frelsarans fyrir skynon. Og hese svar og løyto hugri han rundan seg og sa hesar veiko lærersveinar og heie hesa underfotla omsorgan fyrir tøymon og tau at han visste at stund så skulle der atler svitjan og atler røyma. Så sier han dette her: "Let det hesar færa, ikkje teka tøyr, teka med." Så jeg ønsker at Eva stod i hver atlan øyne affæra av stevet tøymen, som jeg sier. Martin Luther hever øyne sagt det her, at så løys: "Hetta var et lyka størst underversk, som til han gjør det bort framan undan, ta han fikk atlar av fatla til gjerrar. A binda hendurnar av hesson hør og hermanon, og fåra tøymon at han teka lærersvennanar, var en måttmykjel ut innan av goddomligere kraft." Så det sier han. Og lika som i en paratese som Johannes ofta brukar i evangelien, så grøyer han fra såleis, og i vers 9, "Fyre at året skulle genge ut, som han har sagt, jeg misti ångan av tøymon og to utgive mer." At Jesus har sagt det her, sier Johannes, og til året som Johannes mener vi her, at Jesus har sagt, og som gikk ut, det som han sier i bønene framan undan, og i vers 12, Johannes 16:12, "Men jeg vær tjatøymon, varvøyte teg og i navnet tøynon, som to hever giv mer." Og kanskje øysen i hokse han det som Jesus sier i Johannes 6, 9:30, "Og hette vilje hansara som sender meg, at jeg skal ikke missa av øtlån, og han hever givet mer." Så jeg skulle lese vers 20 og 11, etter. Her det stod: "Så en Peter som hei svør, dråt han og høgte til tjenere høvespressens, og hei høgre øyre av noen. Tjeneren at Malkos. Ta seg Jesus ved Peter: "Stikk svør i slyrene, skal ikke drekka kærleken og i færmån hever givet mer." Og nå møter vi honom natter framfursna Peter, som en kan leip fram av, som var djarvor, men kan bartest i eknare kraft. Han atla hjelpa, men det var pura høpeslest. Han kunde jo være dripen opp av steget, og løye var at han ikke var det. Og han i høyla tidje kunne gjøre det som han gjør det. Men jeg fikk vi helt og fullt og fast på det, at Jesus øysen i Jesu løt har fullkommet temarhalt av støvene. Jeg fikk vi at han ville slippe gjøre det her søgneste underverset årene før ut til krossen. Johannes nevner ikke det som Jesus gjør det, men Lukas sier såleis om det her at Peter han høgte høyre øyre av oss her tjeneren. Sier han i Lukas 22, 1,5. Men Jesus tog til åra og sier: "Lett høyr gjøre hetta vi." Så nem han vi øyre hansara og grøtte han.
Jesus gav hesen her tjänaren hesa nokterna ett nytt øyra. Og han visste sina guddomlige allmått, sin guddomlige allmått. Han visste seg som han som han var, skapare himmels og gjerrar. Han skapte ett nytt øyra. Men han visste øysene sin guddomlige karløyga og omsorgan for heson tjänaren, för heson hermannen som var kommen hända dagen. Det är bara Johannes som fortäller om hvordan han är Malkos, som vi läser. Och det är två samband att Matteus säger att Jesus säger vid Peter, ta han be han stinka svörj i sluranar. Det ständer i Matteus 26:3. Heldur tu, kunde ikke bygge fægir min, og han nu har sendt meg mer enn 12 legioner av enklon. En legion, som jeg nevnte i Janne, det var 6.000, til å si, vi er utenfor 72.000 enklar. Ta Jesus har bygge Peter stinka svørje i slyrene, sier han hes i årene. Ta sier Jesus ved Peter, stikk svørje i slyrene, skal jeg ikke drekka kærlikken og i færimoen hever givet mer? Tverferer hei han bygge og i samband vi henta kærlik, som han kallar i hesa pyno og hesa neina, som han skulle i jøkkenon. Les om det i Matteus 26:30, så får han sin til langer, fattla og andelig sutt, be og sier, Fægirmoen, det møvelig, så let henne henta kærlik færa fra meg, til ikke som vil, men som to vilt. Og i Matteus 26:42, får han bostor, ærefer og be, Fægirmoen, kan hesen kærliker ikke færa fra meg, må jeg drekke han, så være viljetøyen. Og nå sier Jesus med Peter, skal jeg ikke drekke kærliken og i fægirmoen hever givet mer. Og vi hesen åren viser Jesus så grøtlig hvordan viljer han var affære henta tunga veien. Han finnet rundt å være bønarsvær fra god i himmelen til måst fære og gjøre hattar. Og da viser øysene at Jesus nå var fullkomlig til røyer affære. Og det sier dere ikke minst etter at han visste et goddomligt lyttende ved å gjøre hattar. Så leser vi i vers 12 at vakten, herhøvdingen og tjenere jødene tog under Jesus og bonde han. Alle høveren vil nevnt her, vakten, herhøvdingen, tjenere, alle standa som samsekker og tog binda Jesus. Og vi kunne kanskje spørre, hvordan spiller til det var ikke før nå, og det var tøymen var ikke kommet før enn just ta. Tar tog ikke Jesus. Han lærte seg teka, og han lærte seg binda. Og vi kunne si at heimsens frelsare var bunden for at vi kunne gjøres fri. Fri fra syndene og Satan. Så jeg skal lese resten av tog som jeg skal ta som i det, til fra vers 13 til 18. Fra vers 13. Og tar for først til Annas vi honom, han var versfære Kaifas, som var høvesprestor til året. Det var Kaifas, og jeg gjør gjøt noen teira, at det var gagnligt at et menneske døye for falske. Så en Peter og en annen lærersvønner fylte Jesus. Hesen lærersvønner var kjent ved høvespresten, og han fører ved Jesus inn i gær høvesprestens. Men Peter stod utenfor ved dittnar, ta for hin lærersvønneren, som kjente ved høvespresten ut, og ta seg vi han, som helt vakt vi henne, som helt vakt ved dittnar, og fikk Peter inn. Kjentan og helt vakt ved dittnar sier ta ved Peter,
Erst du ein av lærersvøynen til hese manne? Han sverar nei, det jeg ikke. Men tjenerne og svøynene hadde kjent opp kåleld, tog kaldt vær, og stod nå og varmte seg, og sin Peter stod tjadøymen og varmte seg. Vi låser i vers 13 her, at tar for først til Annas vinon, og han var versfærd Kaifas, som var høvesprester til året. Så vi så ikke til at her stod faktisk två som høvesprester, og det var pura skøft sambarst Moselov, og det som stender i Gamla testamentet. Og det var tog at det var kommet fullkomlig avskil og i kipene og i jødedommen ta av døven. Og Annas, hesten her som tar for først til, han har vært høvesprester fra cirka år 6 til år 15, og han nådde flere syner, og tar hadde så vært nekra synen hans, og en 4 av synen hans hadde så vært høvesprester øysene inn i midtelen her, og så i år 18, fra 18 til 36, var så hesten her Kaifa, som var versjoner tja Annas. Ta var han høvesprester. Og så grøy Johannes fra hesten her, at det var Kaifas, og jeg har givet jøden noen teira, at det var gagnligt at et menneske døye for folket. Og her leser vi om det som Kaifas har sagt. Her leser vi om i Johannes evangelium kapittel 11 og vers 12. Etter at Jesus røste Lazarus opp fra deion, ta uttaler han seg om det her, og hva det skulle gjøre ved Jesus, og han lykkes kom i en profetisk åre, hesten Kaifas, utan å vite at det var profetisk. Det er så ikke av det som stender, men i vers 94 og 12, og i kapittel 11 stender, men ein tar av Kaifas, som var høvesprester til året, sier Vittar, til skilje ikke, og heldur kommer til kunne ho, at det er akkurat til gagn at vi med døyer for folket, og ikke alt tjøen gonger til grunner. Og så gikk det ut som han sier hendan her dagen. Og leser vers 15 og 16 om at Simon Peter og en annan lærersvøyner fylte Jesus. Hesen lærersvøyner var kjent ved høvespressen, og han fører ved Jesus inn i gær høvespressens. Men Peter så utanfor ved dittnar. Ta for hin lærersvøyner som kjent ved høvespressen ut, og ta seg vi henne som helt vakt ved dittnar, og fikk Peter inn. Fra saknene og i tømme 4 evangelien er og sinter, eller kan man godt si rettelig imiskar, men to er og ongar motsakner. Det er best imis som tar 4 evangelistene hava lagt dent av. Begge Matteus og Marskos sier at bønt etter at Jesus hei bie og var tidsen og i Getsemane, tar sier til at alle lærersvennene flytto fra Jesus. Men bønt at han nå, nøkker vers at han nå, ta sier Matteus til at og Lukas sier det øysene, at Peter fylte Jesus lengt at han nå, lykket til gær høvespressens. Og utfra tog kunne vi at det ser ut til at Peter, han har haft blandede kjensler. Først han flyttur sammen vi øtlen hinnom, og så har han helst engrada, og i ferden at han av karløyga til Jesus, samstundet som han, vi kunne si, var bebbaratter for tog som han gjør det. Han visste ikke hva han skulle gjøre. Det var en rævlig løyta til honom, og han var vøykur. Høyast det kanskje at han helt at han var sterskor. Og så leser vi også om den her øyn annar lærersvøyner, som Johannes nevner. Vi vet ikke hva hesten andre lærersvøyneren det sender ikke navnet til noen, men flest av bibellærere tar gitt til at det er Johannes sjølvor. Og han nevner seg også i ærestene, ja, med annet kaller han seg lærersvøyner som Jesus elsker. Han brukte ikke et egnet navn. Men vi leser til at han var i øtlenføren kjentor ved høvespresten. Hvordan han vet til at han videre heldur ikke, onker heldur at det var tog at papi hans Sebedius var en mikvante mevor,
og mulig hei det som vi der kunne kalla for et røyre verset med vi nekkom baton og så framveis. Det vidar vi ikke helt ikke ordentlig, men det kan kanskje være sånn å si lykka mykje. Men i øtlo førom, så får hese lærersvannen ut, og han tog seg så vi hese her vaktargentene, og spurte om Peter ikke øysen kunne slippe inn, og så får der inn, og omkring har sagt så løys at høyast hesen her lærersvannen, som ikke nevnt, og måtte det vel, så var det ingen gaudjer, det var just her inne, at Peter trutjafer kom at avnokta Jesus. Og til just det som stender i vers 16. Gentan og helt vakt vid dittnar sier ta vi Peter. Erst øysne to øyna lærersveinon til hese manne. Han sverar, nei, det jeg ikke. Vi sier at Peter, han var ferden nekk og gli. Han avnokta Jesus i for hese verjuleisa unge gentene. Hetta veri ein alvopna av romverskur hermevor som hei sporstan. Og hetta var byrjanen til det stora fattlet tja Peter. Her han trutja ferir nokta i fyrir å kjenne Jesus. Men i det skulle vi best lesa 8 vers av 3, her tja Johannes og til vers 18. Her sendur at men tænarner og svøynarner hadde kjent opp kåleld til kallt vær, og stod nu og varmt å se. Øysene Peter stod tjadøymon og varmt å se. Ja, vi må nok si at det et sirkelig vers. Her stod hesten her Peter, som ville så fegin være en god lærersvøyner. Han var fattelen. Han stod her nu sammen med futjenten Jesus her. Og som onker har sagt, hendur hans var høytar av eltnon, men hjertet hans var kallt. Her stod han og varmte seg vid hamsins eld, kunne vi sige. Han har vært og hita Jesus her i 3 år, og nå tar jeg avstå, så har han svitje Jesus. Og han skulle svitje han oppa til møyr, som vi får høyre neste fer. Men det som vi øyne vita, og som ikke skal være avsagt, det er at hesen Peter, han fikk en opprøsning. Og vi kunne kanskje spyrja, her mot enda noen av hesen, hvordan hadde vi vært? Jeg vet ikke om til nekkerne de har sett i kontaktspurningen. Hvordan har jeg vært i støvende som Peter var i? Jeg do ikke helt å umynda meg da, men jeg trykker at jeg ikke vil nekka friere enn Peter. Måneder i middelen Peter og Jota, som nå har tatt seg nok sånn om kveld, ta vi lese evangeliene, ta at Peter, han græt om sånne sin, ta vil si Jotajana. Jotas Jotajana ikke. Og tog var det en større måneder av enden av tøyen på måneden. Vi skulle be sammen. Gå feir, vi takkar deg for åretøyt. Vi takkar deg for at vi kan få løy til å åpne det, og lese ut det, og lære av det. Og feir, vi takkar deg for hese år og Johannese, og be deg om å sikne deg til hver enstekken som jeg har hørt i det, og be deg om feir at de må røre vi gjørste okkara tankarløyga, og ta dervid til vurs til at du vil fære inn i degen vi okkara sint. Det anker som ikke kjenner til som høyre okkene i det, som sin frelsere, så ber de om feir at en slik må komme til tøyen, og oppleve tankarløygan som du hever til et kvart menneske. Vi legger om tøyner hentor, land og folk, og be om tøyner sikning. Og tøyner døyre være navnet. Amen. Så gjerne skulle vi i det, eisne synge en sang til endan, og jeg halde vi for å synge nummer 173. Vi bautjene, nummer 173. Ein skjall viljur Jack fyrir meg, ut av Golgata banna jeg tre. Fyrir meg,
O ta Jesus du unna fast, øyna du deian og straffina bær. Ta som tjekk mot